在那个我们压个是桂林路边，吐司，对呀，啥叫做？那放大，我说我这发的我这那玻璃的里修的来了，呀，眼的，放的是眼的没得。那放嘛来，这还没得score到。哎，我都是来，哎，对，我们跑啥子人忙呀？哇！Arnold, det lyner. Det kan røyke. Jeg er på høttur med to kompiser her nå. Og de gikk ut for ca. 3 timer siden. Og ut og lufte seg, og jeg vet ikke hvor de er hen. Skal jeg gå ut og lete etter dem? Ja. Det gjør jeg det. Ola! Sigmund! Hvor er dere hen?